Ja. Hjertelig velkommen til det andre programmet i kanal Dizzy Tunes. Velkommen også til Øyvind, kosegutten vår som skal sørge for hyggemusikken. Mornings. Og som sagt, det er kanalen med god musikk og fjollete mimikk. Ja, hjertelig velkommen. Jeg har sagt hjertelig velkommen, jeg. Ja, men det kan ikke si for ofte det. Det jeg nå vil si, det er følgende. Hjertelig velkommen. Spør du meg? Spør deg? Ja. Og spørre deg om noe, vet du det er for noe? Nei. Det er bortkastet tid. Waste of time. Bortkastet fullstendig. Helt korrekt. Går du videre? Kjør film, takk. Du, får finne en annen partner, ja. Kom igjen. Dette her går bra, skjønner du. Ja, ja, altså. Du er ute på vift, hva? Ja. Det her går så fint, da. Du er snill, du. Ja, det er jeg snill. Du skal få en valp av meg til jul. Det kunne vært deg, det. Ja, men nå er det bare det, altså, at det var meg. Det var det, ja. Tenkte jeg det ikke. Ja, ja. Men det var jo ikke det vi skulle snakke om. Neida. Vi skulle snakke om... Vi skulle si hjertelig velkommen. Nei, det har vi jo sagt mange ganger allerede. Vi skulle snakke om... Ja, se på Øyvind. Hør på Øyvind. Hva skulle vi snakke om? Øyvind. Nei, musikk selvfølgelig. Musikk, ja. Ja, det var det jeg ville si da. Ok, under krigen for eksempel, så... Da var musikk da. For så vidt, ja. Ja. Men her i Norge så hadde vi litt radioproblemer. Ja. Dessuten så var ikke nordmenn så veldig glad i å bare høre på marsjer. Nei. Men, bra nordmann er ikke dum, vet du. Man måste inte vara dum. Nej. Om inte det var en radio under hver busk. Ja. Så så var det väl kanske under annan busk. Hilde Gunngerd. Gratulerer med ny alpelue. Ja, takk. Oi. Here in London. When the lights go on again, all over the world, and the boys are home again, all over the world, and rainbow snow is all that they fought from the skies above, a kiss won't mean goodbye. But a love to love. When the lights go on again, all over the world, and the ships will sail again, all over the world. Da blir det tid til ting som giftering og gå fritt omkring. When the lights go on again, all over the world. There'll be bluebirds over the white cliffs of Dover tomorrow. Just you wait and see. There'll be love
du vitt, bara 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 du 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 vad du var, bara vad du var, vad du var, bara vad du vitt, vad du var, bara vad du vitt, bara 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 du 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 Klart! Ja, kjempefint. GM, ja. Initialene GM, de kan stå for både Glenn Miller og Good Music. Godt sagt. Ja. Ja, positive toner fra deg. Bare hyggelig i dag. Tusen takk, takk, takk. Ja. Hyggelig, hyggelig. Ja. Så kom femturene da. Ja. Ja, og da kom krigen. Hvilken krig? Nei, hvilken krig var det som kom i femturene? Det har jeg lurt på. Du, vi er ferdige med krigen nå. Hvilken krig? Hvorfor snakker du om... Altså, verdenskrigen er vi ferdig med. Ja, det var jo... Koreakrigen var jo i 50-årene. Ja, men det er ikke Koreakrigen jeg snakker om. Nei, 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 skal du ikke snakke om den krigen da? Vi er ferdig med krigen nå. Skjønner du det? Ja, det... I 50-årene da var det kulepenner, plastikk og traktorsko. Var det kulepenner under krigen? Kan du bli ferdig med den krigen? Jeg snakker om 50-årene. Ok, ok. Ja, ja, ja. Og så var det selvfølgelig en masse musikk. Å, ja. Ja. Jeg tenker på en artist, hun... Brigitte Bardot. Hun var ingen musikalsk artist. Nei, men hun var veldig kjekk i skrotten. Ja. Vet, musikalske artister, de vokser ikke på trær. Nei. Nei, det gjør jo for så vidt ikke mennesker i det hele tatt. Godt sagt. Veldig godt sagt. Takk skal du ha. Men, i 50-årene, så var det en liten norsk artist som slo ut i full blomst, nemlig. Var hun ikke liten? Jo, hun var liten. Nei. Jo, jo. Hun er ikke særlig større i dag, spør du meg. 1,80? Nei, nei, 1,50 over havet maks. Mine damer og herrer, lille Grete Kausland. Det hender at jeg ikke riktig er så snill som mamma vil, sånn av og til. Når pappa også sier du skal passe deg, ja, da blir jeg så lei, for jeg vil være grei. Og jeg skjønner ikke hvorfor ikke alle gjør som jeg. Smil og syng, jeg får humøret opp, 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 og neste bakke på. Se, det lysner, bare legg i deg, sol i høyden kan jeg love deg. Kneiker kan jo være vennlig, men så blir du forglemmelig. Hvis du bare altså opps, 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 du følger med meg helt opp til topp. Smil og syng og få humøret opp, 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 og neste bakketopp. Se det lysne, bare legg i meg, sol i høyden kan jeg love deg. Kneiker kan jo være vennlig, men så blir du forglemmelig. Hvis du bare altså opps, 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 vi følger med meg helt opp i topps. Ja, det var lille Grete det. Ja, det var det. Det var det. Norsk artist. Veldig norsk. Ja, men internasjonal også. Ja. På mange måter. Ja, på veldig mange måter. På mange sett, som man sier på svensk. Ja. Og når det gjelder svensk, så vet jo jeg også det at det var veldig mange svenske artister som var populære i Norge på den tiden her. Oh ja. Mange, veldig populære. Ja, det var veldig populære. Veldig populære. Det var mange svenske artister som hadde slager i Norge. Ja, ja veldig mange. Nå tenker jeg da... Også, de var veldig populære. Ja, det har vi jo sagt. Ja, ja da, det har vi sagt. Ja. Jeg tenker da spesielt på en artist. Oh ja. Ja, jeg vet hvem. Ja da. Ja, ja men nå, du vet ja, men ja. Vil du si det da? Nei, du kan kanskje si det du da. Ja. Som er... Vanligvis er det jo da min jobb å tenke da. Ja. Ja. Ok, men det er jo den låten som du hører nå da. Nu tendas åt ljusen i min lilla stad. Ja, ja.
Og hvem var det som sang den, Tor Erik? Nei, det er Øyvind som spiller den. Ja da, men det var ikke han som sang den. Nei, nei, det var ikke det. Det var... Det begynner på Gunnar. Gunnar var det, ja. Ja, visst. Og Gunnar, hvem da? Gunnar Vik. Gunnar Vik. Nei, ikke Gunnar Vik. Ikke Gunnar Viklund. Gunnar Viklund var det. Ja, da. Han hadde stor slag med den, også i Norge. Tor Erik, ja. Helt ærlig, ja. Ville du satt pris på innerst i hjertet ditt om jeg nå sang den melodien for deg? Ja, gidder du det? Om jeg gidder det? Ja. Det er klart jeg gidder det. Ja, men da tar du den. Jeg gidder det. Ja, ok, klart. Da blir jeg og lytter. Ja, ok. Nu tändas åt ljusen i min. Ska svaga lyktor från Perodusets fasad. Hotell, hörs en trio i Torsellis serenad. Det är kväll i min lilla stad. Jag var ung en gång för länge sedan, en flottare med tärg. Alla jäntor var som vax ut i min fam. I min fam hatter jan hattera, sa småfåglarne. Tralala ho ho dilidi, hör kontrasten sång. Hacke haspetens egen sång. Tjo vad det var livat i holken i lördags, i lördags, i lördags. Nej, på söndag, på söndag, på söndag. Är det dans i folkets park? Jag vill viska i ditt öra. Det blir inget bryllup på lördag, på lördag, på lördag, på lördag. Nej, på söndag, på söndag, på söndag. Mera glass, mera glass. Till vappen, vapp, svapp, där i fönstret, vapp, vapp. Med svansen i vädret, så stolt, vapp. Vad tar ni för valpen där i fönstret? Äter mer än mjölken. Ni tror inte på det här, eller hur? Men visan handlar om okända djur. På väggen där hänger en klocka, och i den klockan där bor det en gök. Nej. Det bor nok ingen gjøk der i den klokken på veggen. Det må vi nesten. Nei, der må vi protestere. Det er ingen gjøk som bor i noen klokker. Jo, jo, jo. Nei. Tenk å være så dum å si det bor en gjøk i en klokke. Er det helt sant? Hva er det som bor i en klokke da? Gjøs. Pst, gjøs. Det er sånn brakkvannfisk. Gjøsur heter det. Ja. Det heter Jøsur, that's my baby. Ja, ja. Vet du hvem som sang Jøsur, that's my baby? Nei. Det var Jøsingeflikkerne. Ja. Ja, det burde jeg kanskje ja. Ha vist. Nei, nå skal ikke vi større mer, som det heter på svensk. Nei. Du kan fortsette å synge. Om Takk. Du har lyst, så har du lov. Ja vel, da. Vær så god. Jeg tror nå at det sitter millioner av tittere og seere og venter på å høre på Grete Kausland. Vær så god, Grete. Hjertelig. Lykke til. Det her går vegen. Ja. Ja. Er du klar nå? Ja. Da setter vi i gang. Vi gjør det. Og lykke til skal det være. Ja. En søt liten gjøk i vårt kjøk. Alle sammen. Ja. Ko-ko. Ko-ko-ri-la-wa-uri. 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 Takk skal du ha, Einar. Takk skal du ha. Tusen takk. Hallo, nå skal vi gå ta det rolig til. Nå skal jeg snakke med din veterinær om dette her. Nå skal vi snakke med din veterinær, så ordner vi dette her veldig... Hold kjeft! Ja, nei, det var litt tull. Nå synes jeg at vi skal gå på dans i 50-årene. Are they like today?
for trouble, you come to the right place. If you're looking for trouble, he's gonna fix up ditt face. En til som elsker Elvis! Ja! Well, since my baby left me, well, I found a new place to dwell. Now it's down at the end of Lonely Street at Heartbreak Hotel. Well, I'll be, I'll be so lonely, baby, more echo. Well, I'm so lonely, more echo. I'll be so lonely, I could die. Although it's always crowded, you still can find some room for broken-hearted lovers to cry there in the gloom. And be so, and be so lonely, baby, and be so lonely. Oh, they're so lonely, they could die. Well, it's one for the money, two for the show. Really get ready, now go get cold. Don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything, but stay out for my blue suede shoes. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never called a rabbit, and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class, well, that was just a lie. And they said you was high class, well, that was just a lie. Can't you see I love you? Please don't break my heart in two. That's not hard to do, 'cause I don't have a wooden heart. And if you say goodbye, then I know that I would cry. Maybe I would die, 'cause I don't have a wooden heart. Rock-a-hula, rock-rock-a-hula, rock-a-hula, rock-rock-a-hula, rock-a-hula, rock-rock-a-hula, rock-a-hula, rock-rock-a-hula, rock-a-hula, rock-rock-a-hula, rock-a-hula, rock. When she moves her hips up to the fingertips, I feel I'm having fun. And when she starts to sway, I gotta say, she really moves her grass around. Rock, hula baby, rock. Hula baby got a hula from Honolulu. Rock, hula baby, am I might come on and be my little good luck charm. You sweet delight, I want a good luck charm hanging on my arm. To have, to have, to hold tonight. It's now or never, come hold me tight. Kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow it's not or never, my love won't wait. It's now or never, my love won't wait. Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome? Tell me, dear, are you lonesome tonight? I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Do-do-do-do.
is just around the corner, in a cozy little corner. Love is just around the corner, when she's around you. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me, honey, honey, thrill me. Det som skjer, det skjer. Vi tør ikke se på mer. I'll give to you, and you'll give to me. True love, true love. Åh, Marie, jeg vil! Give her 5 minutes more, only 5 minutes more. Stand not for den som spar han har. Give her 5 minutes more, only 5 minutes more. Then I'll take you to home in my car. In the night, exchanging glances, wondering in the night, what were the chances we'll be sharing love before the night was through. Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting. Something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night. Up to the moment when we said our first hello, little did we know, love was just a glance away, a warm embracing dance away. And ever since that night, we've been together, lovers at first sight, in love forever, it turned out so right, for strangers in the night. Do-ba-do-ba-do. One, two, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We gonna rock round the clock tonight. See you later, alligator. After a while, the crocodile. See you later, alligator. After a while, the crocodile. Can't you see the way you're walking? Don't you know your grandma's life? Hey, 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 rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, rock, everybody roll, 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 everybody rock, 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 everybody roll. Come on! Rock, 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 everybody roll, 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 everybody rock, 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 everybody roll, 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 everybody rock, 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 everybody. Hei. Hei. Hei, hei. Vil du ha en cola? Eller vil du høre jukebox? Jukebox? Ja. Jeg spanderer. Hva vil du høre for noe? Harry. Harry. Belafonte. Ja, det er A. A. 18. 14, 15, 16, 17, 18. This is my island in the sun, where my people have toiled since time begun. I may sail on many a sea, the shores will always be home to me. But I'm set to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Matt
Matilda, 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 she take me money and run Venezuela. Everybody, Matilda, sing at the chorus. Matilda, sing a little louder. Matilda, she take me money and run Venezuela. Once again, Matilda, run, run the corner. Matilda, sing at the chorus. Matilda, she take me money and run Venezuela. Come back, Liza, come back, girl. Wipe the tear from me eye. Come back, Liza, come back, girl. Wipe the tear from me eye. Havana, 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 is my heart. Havana, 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 is my heart. Uru, Joaquin, Joaquin, Valesamea, Joaquin, Valesamea, Joaquin, Valesamea, Joaquin, Valesamea, Joaquin. Son, yield to me by my father's hand. All my days I will sing in praise of your forest waters, your shining sun. Mat, van, mat, mat, van, van. Mat. Direksjonen ser helst at innta deres måltider i spisesalen heretter. Ja vel. Ja. Ja, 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 ja. Da måtte på. Ja. Oh, island in the sun, yield to me by my father's hand. All my days I will sing in praise of your forest waters, your shining sun. This is a tough job. Mina damer och herrar, varenda restaurang och dansbana i hela Skandinavien med respekt för sig själv måste bjuda på musikaliska trupper söderifrån. La bella musicas hemland, påvens söner, tidens gudar, fruktade män, älskade och kvinnor. Mina damer och herrar, les pizzicatos romanticas! Cuando tu verás, dime cuando, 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 the harris will long away, for that storm shall be a day. Tita herum du te, et Jesus de la la cosa, du skal du kunna i smør, ingen donna säger nej. Den store pappa påven, han har sagt at even om vårt land fattig, så skal vi elske vår neste som ikke bjørker, og være kjærlighens apostler. Og ikke nyttja pillret fuska med en to, men være helt naturlig kompetent. Og så sa pappa påven, cirka mentor, gör fler bambinos, smorra bambinos, gör fler dusinos som växer upp med fiolinos och tamburinos. Men vi har gått en tur på fjellet,
med skidor bak og fram. Og drukket ur putella og krupet under fella. Gjort tøsene på smella og anarki og skam. Mamma mia! Det var farligt. Ja, det var livsfarligt. Livsfarligt, ja. Ulla Norman blev arg. Han blev arg? Ja, han jagade oss över gränsen till Sverige. Ja. Så vi beslöt oss för att åka hem. Ja. Vi åkte 3 dagar. Ja. Då var vi kommit till Malmö. Malmö. Vi bytte tåg 4 gånger. Ja. Quattro stagioni. Ja. Vilken soppa. Minestrone. Och det var så kallt. Det var alltså så kallt. Det var så kallt. Det var så kallt att vi hackade händer. Men till din folka, de var helt vilda. Fy fan. Gina dem. Ja. Hon bet sig fast i mig. Kastade av sig jacken, skärpet och blusen. Du skulle ha ringt 90 000. Hon lurade även av mig byxorna. Va? Mig, en padrone. Utan kalsoner. Nu kräver hon att få sjunga med våras orkestra. Hon kan inte sjunga. Där kommer hon. Va? Mitt öde värre än döden. Titta rädda du lula, du ser romantika, bularen. Jag bryr mig, många timmar har jag stimmat, vilken show. Titta på de där glittarna, va? De har helt i koma. Komma prima. Nej, nu ska ni verkligen få lyssna på något det svänger om. Kan jag få en tåg? Där som sädesfälten böjer sig för vinden står en jävel där och böjer dem tillbaks. Satt och datt och satt. Ja, Tor-Erik. Det var program nummer 2, det. Ja. Det gikk på et vis, det også. Ja, vi kom i hvert fall i land. Ja, da. Det var jo flaks at vi fikk de pengene, da, han Sean Connery. Ja. Det var grisetur. Se på kontoret. Ja, flott her nå. Så du det? Ja. Det er fantastisk, hva? Ja. Ja, de vil være med på neste program, de der gutta der ute, altså. Vær med oss. Ja, med oss. Ikke tale om amatør. Ja, men det var veldig lekkere sånne hatter og kostymer og sånt. Nei, kostymene var fine, jeg er enig i det. De var lekkere, altså. Vi kunne i grunn kanskje bruke de kostymene, altså, på en annen måte. Aha. De kunne vi trenge i neste program vårt. Grete, hvis du nå sier fra til Karlsen og jentene på Systua, at de tar på de gutta noe normalt tøy, ikke sant? Så sender de til meg, så kan vi se om vi kan finne på noen greier der med de kostymene. Ja, men da stikker jeg, ja. Gjør det. Skal vi se. Det var virkelig fine kostymer. Ja, de var lekkere. Og de... Se her, ja. Oi. Ja, det var mye bedre. Mye bedre var det. Dere vet hvem vi er, ikke sant? Ja. Og dere har da selvfølgelig sett alle våre show. Ja. Jeg så også den lille opptreden dere hadde her ute i stad, og det var fjollet, det var. I thought we were quite good in it. Good? We were great. Topp! Det var grusomt. For ikke å snakke om de der forferdelige kostymene. Ja, men de var jo litt lekkere, da. Shhh! Dessuten er vi blakke. I'd like to continue to work for free, Mr. Dessverre.
dere er og blir amatører. I don't think you understand who you're talking to here. Oj, jo da. Og du vet selvfølgelig hvem vi er. Ja. Og du da? Distitutes? Sier det deg noe, for eksempel? Isn't that a light chicken gravy that you... Hørte ikke? Isn't that a light chicken gravy that you... Kostymeavdelingen! Kom straks inn hit, og så kle av disse tres amigos. Få av dem tøye! Wait a minute! You can't take our clothes! You gave us these clothes! They were presents! Give them ut! Lucky! Wait a second! I think you misread who you're talking to here! Ut! Ja, men Ingvar, hva med de meksikanske draktene? Så fine har vi aldri vært før, Ingvar. Distitutes! Åh, Grete! Ja, da gjenstår det bare for oss å si... Og ønske hjertelig velkommen til dette programmet. Og her skal vi da by på artister, musikere, linedansere og klovner og alt vi har klart å få fram. Er du klar over at programmet er slutt nå? Slutt? Ja, visst. Tusen takk for oss. Vi ses. Er det slutt? Visst er det slutt. Ja, men klonen da? Nei, det er klonen. Det kommer ikke noe til. Det er et program til. Det kommer kanskje da. Det er slutt. Nå er det slutt.